det skummelt å ligge. Det er skummelt. Ok. Hvorfor? Nei, det var ikke... Hei, Inge. Skal jeg vise deg noe med de her? Ja da. De er setter av oss til vegger. Jeg vet det. Jeg skal sjekke en ting med de her. Bring it on, bitch! Fredrik! Nei. Da er det ikke jeg mot Fredrik. Nå går ikke han å drepe når han står på det jævla brettet sitt. Jo da, vet du se. Vent og se. Det går fint, det. Ja, men ikke med de her, ikke med props. Åh, bra, bra. Ikke drep meg nå. Fredrik, stå stille et sted. Gjennom sånn da. Nei, stå stille. Gå av brettet ditt litt. Da går brettet ditt litt. Ta og gå av brett! Så gå av brettet litt! Der da. Ok. Ja. Det er greit, så ja. Jeg bare stiller på kanten av bygningen og noe sånt. Ok. Åh! Langs bakken. This is mine now! Hva faen var det? Hva gjorde du for noe? Hva for? Øh! Nei! Nei! Du er... Au! Hvorfor ble du ikke hittet dem egentlig? Jeg hadde ikke lyst. Du, jeg ser... I see! Står ikke på bakken. Oi, se hvor høyt jeg kom, da. Hold shitten. Hvis du snurrer... Jeg vil ikke ha tenkt på hver knapp. Hvis du snurrer sånn her med hoverboard, så kommer du dritlagt opp i lufta, vet du. Ja, snurrer du sånn med hoverboard veldig ofte mange ganger også, så... Jeg får det veldig lett for å kanskje kunne skyte deg. Liksom, det er ikke så vanskelig å treffe deg der, liksom. Hei. Ikke at jeg går utenfor, så jeg bare driver meg i sånne jævla sagblader overalt. I made a boo-boo. Jeg tror remoten min krasjet. Ja, remoten min krasjet. For den gjør den det, ja. Fordi, jeg vet ikke, jeg kanskje ikke likte at mens jeg var på overboard så ble jeg skutt på. Med røkket lunsjer. Nei, det er rart det der. Det er det. Ja. Inge, hvor mange flips tror du vi klarte forresten når Fredrik stakk? 23 var det ikke. Å faen, hvordan klarte du det? Nei, det var... Nei, det var 16. 16 var det kanskje. Noen som har lyst til å skje. Slå da, Fredrik. Noen som har lyst på kinamat? Ja. Egentlig. Hvor er du da? Jeg tar gjerne koreansk også. Nei. Jeg tar egentlig asiatisk generelt, ikke bare kineser mat. Du tar generelt asiatere? Åh. Oink. Dusj! Jeg går inn i rom igjen. Jeg prøver å drepe meg selv med de greiene her. Kan jeg det? Jeg ligger med én halvt asiat, og jeg blir stemplet som asiat. Nei, det var ikke meg, det var ikke meg selv. Det er shit! Faen, du lurer på! Utslettet. Nei! Bitch.
så skal jeg bare gjøre en ting for meg. Ja, kjør på. Det er heftig da. Og da, jeg skal gjøre... Det! Hvor er den der? Wow! Wow! Det ble bra! Det ble veldig bra! Kan noen rette meg opp? Ja! Rette opp og rette opp! Hvorfor skjedde det der da? Hva? Det er bare høyhjul på ene siden! Så jeg får synge andre igjen. Skal vi se. Mer uten spoiler. Uten eller med? Nei, hør. Det er like morsom hver gang. Så går det der borte vekk. Det tar så langt videre på bakken. Jeg ser ikke om jeg hjelper deg rett. Nei, nei. Jeg treffer bakken nå. Jeg treffer bakken. Åh. Det er helt perfekt. Wow. Hei Jonas, jeg skal bytte hjul på nå. Hva fryser da? Lag. Gamer krasja. Jeg skal rekke å starte serveren igjen. Here we get the fire. And we gonna let it burn. We gonna let it burn. Hvor krasja da, Inge? HL2 har sluttet å virke. 20 sekunder igjen. 17. Jeg har ikke fått countdown enda. Ja, det er. 15, 14, 13, 12. Se den her på. Jeg tror ikke det funker, tror jeg. Tror du må reconnecte? Må nok det. Ja, haha. Skal jeg? Ja. Join game. Også, hvorfor krasja det? Jeg vet ikke. Jeg hører på burn av et like holding. Det er gøy. Jeg kom på å si, det er faen meg skole i morgen, men så kom jeg på, faen, det er jo lang helg. Lang helg? Ja, for meg. Jeg har ikke vært på skolen på torsdag, jeg var ikke på skolen i dag. Jeg skal ikke på skolen nå, lørdag. Så ikke på skolen på søndag, men mandag skal på skolen. Så er frien på tirsdag. Hva i helvete? Hva er det du tror du driver med? Hva fuck deg bare? Ikke prøv det. Åh. Bitches! Wow. Crow. Wow. Du dårlig sa den, fint. Erik, ta gi meg sånne kule hjul, da. Så gi meg en sånn kule hjul. Veldig, da. Eller gjør det gjerne du skal gjøre i sted. Det her er skummelt. Ikke gjør det igjen. Ja. Men Les, du må være lav foran. Vil du være lav foran eller bak? Jeg vil ikke være lav noen steder. Ok. Wow. Klipp en granat med deg, Inge. Gutta? Vær så snill. Oi, jeg fikk en idé. Oi. Virkelig ingen. Sorry. Du kan bare gjøre en ting, men. Inge? Vel, la han bare...
Hva du skulle? Den ser dritfet ut med de hjula så lavt da. Da så gjør den litt lavere. Ok, hva er... pass på, ingen kjører DeLorean, jeg ser skyggen hans. Jeg så en sånn flammestripper til, så bare faen har det der for noe? Funker den der ordentlig nå, Jonas? Også... Nei, jeg kan ikke svinge. Perfekt. Nå kunne jeg svinge da. Kan du svinge nå? Ja, det var vanlig hjul da nå. Ikke det er litt kjipt da? Det er ikke det vanlige hjulet der. Jo, tror du det. Er ikke? Det er de hjulet der, og så er det en vanlig. Jo, det er det vanlige hjulet. Faen. Fredrik? Nei. Hvorfor gjør du sånn? Hva mener du? Fredrik, serveren lagger. Hva er det du driver med? Jeg hadde lyst på hummer. Jeg hadde lyst på hummer, da. Inge, jeg kan se deg. Jeg kan også se deg, Inge. Der er du. Ja, det... Oi. Borte. Det var fine flammespor, da. Rett opp i lufta. Hvor er du, Fredrik? Jeg sitter på min gang. Hvor er du? Åja! Du så liksom bare begge borte. Skal vi ta leidene her? Wow. Dette er fly. Da ble... Nei, bare slipp meg. Oh yeah. Hei! Jeg får lov til å kjøre. Det er cheating! Ja, bare fordi det er bare ingen som får lov til å spawne. Må ha litt kontroll der også da. Jeg kan sikkert spawne en til dere. Nå til jula på seg, det er smidt. Fuck da, den kjører til lorien der. Hvordan var jeg gjorde den greia nå? B. F og B var jula da. Jeg liker at jeg akkurat har veggen til det jeg gjorde av greiene her. Hva du sa det var igjen, Inge? B! B, ja. B, ja! Anna! Erik? Borte! Jeg skal bare fikse. Ikke gå usynlig da. Kommer masse blod. Nei, det. Fann er den da? Der da. Jeg skal... jeg repairer den. Eller ikke. Nei. Gå synlig. Jeg punkter meg selv hele tiden. Du svinger mens du går usynlig. Sånn, hva skal jeg nå? Nå er jeg på bakken. Jeg tror ikke du kan endre meg mens jeg er der. Jo, du trakk meg. Slettet du, Dolores?